Det er sikkert noen som kjenner seg igjen. Her er vi Klarnormen. Dere er på vei ut mot Missingane. Her har vi Herrabanna. Her har vi en del av Hanke. Hundene gleder seg til å komme fram. Da blir det mat til dem, og så blir det tur rundt hele øya.